여기 들어와. Prøver vi i Drammen? Kunne du prøve i Drammen i stedet? Hva slags? Jeg var bare en drittsekk. Ja, vi prøver igjen. Ja, vi prøver igjen, gjør du. Ender opp, sier vi. Nå har vi funnet livet når vi fant Jesus. Bytte Jesus mot alkoholen? Ja. Ja, beste bytte som kan gjøres. Ble vi kalt, og vi reiste da fra tidlig om våren og til senhøstes, og det hadde vi alt vi eide, og hadde eide da i denne verden, det var jo i den kjæra da, der var det litt en kiste som gjerne hadde da matforrådet i da, og så var det da en koffert med noen varer oppi da, som vi solgte da i husene for å få til mat og sånn. Jeg synes det var topp, ja, når jeg var gutt, og når det var sommer og sol, og gresset var grønt, da var det ikke så ille å være reisende, altså. Da synes jeg det var det beste som var. Og det må jeg si, det savner jeg ennå. På den friheten, og det kunne være skikkelig fest under det, når tette leiebål om kvelden, og ungdommen dansa og sang litt rundt leiebålet. Det var liv, da. Tate ble vi kalt, og må jo si at det ble sånn som så da, vokst opp som annerledes. I dag kaller de det vel mobbing, men det visste jo ikke, det uttrykket kjente jo ikke vi da. Så det var bare at vi var tater, så vi måtte finne oss i det og få det stempelet da. Fikk dere skolegang og det dere skulle ha av sånt? Nei, det var nok ikke så mange av oss som fikk det. I hvert fall ikke da jeg var liten. Da. Det ble noen måneder på vinteren som vi kom inn på skoler. Men det ble veldig lite. Altså. Hva var det verste som kunne hende for et barn i en omstreiferfamilie? Det var vel når omstreifermisjon, det var en misjon som kom i gang, som skulle være til hjelp for omstreifene. Men den forstod jeg ikke mye av, for den tok jo barna da, og sette dem på omstreifernes barnehjem. Og det synes jeg var det verste, så det var hadde vi skrekk for oss når vi fikk høre at omstreifermisjon var i bygda og var på jakt etter oss. Da stakk vi over alle heier for å komme oss vekk, altså. Her er jeg født i det lille huset her da. Det var trangt, det var jo flere familier som bodde i dette her lille huset. Jeg vet ikke hvordan vi fikk plass, men plass blei det. Reparere klokker og selge og juks og bytte litt da. Og bytte hest også da, som vi gjorde før. Det var liksom leveveien det. Kan du reparere sånne gamle klokker? Ja, jeg kunne faktisk litt av det. Jeg vet ikke hvordan det går i dag da, men vi lærte tidlig det der. Skifte fjærer og sette inn en ny tapp og bygge opp ryggen litt, så få det til å gå. Nå var aldri så slitt, vet du. Hvertfall gikk så lenge vi var i nærheten av oss. Hvordan ser du på det i dag, å ha bakgrunn som omstreifer eller tater? Ja, det er jo ikke godt å få gjort noe med det du er født. Så vi må bare gjøre det beste ut av det. Men er det noe du prøver å skjule? Det har vært tider i livet mitt som var ganske ung da, at jeg forsøkte. Men nå hadde jeg mye av utseende og sånn, så det var ikke så godt å skjule, så måtte jeg bare leve det ut.
Tack. Hur länge är det du har sittit inne allt i allt? Det är